er nå framme. Og jeg òg. Jeg og han her har triksa. Og si vær så god til Erik. Jeg er med. Og jeg er kongen av gjengen. Nå skal han trikse siste gang. Han er siste unge mann. Jeg er den første. Kan du begynne nå? Begynne nå. Oi, oi, oi. Nå er han ryggmest, vet du. Oi, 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 oi. Ryggmester. Jeg er trampolinegjengen. Der kommer han. Fram på folka. Oi, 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 oi. Dette er forvirkningen. Og det er min òg. Ikke min. Og ikke hans. Nå skal han stå på hodet. Ja. Nå. Oi, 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 oi. Sorry for party rocking. Salto bonito. Putica, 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 chama chi. Putica, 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 putica. Er du ferdig snart? Er du ferdig? En tur. Yeah! Der burde du ikke tatt det. Kom igjen, dette blir en bra video. Dette er jo han tar en nyhet. Fett da, Erik. Der har vi den. Han begynner på en salto. Ryggemann. Ryggemannen. Der kommer han med en backflip. Enda en rygg. Er Ryggmaster Snow. Henne med. Kutt. Har du starta? Ja. Her er Thomas. Forlegg salto. Nei, herregud. Var det vondt? La det ta litt bedre triks, da. Så Erik. Sammen i bena. Her går det unna. Han hopper hele tiden på ryggen. Det var noe nytt. Nå er hodet. Så skal jeg stå på hodet òg, vet du. Kom igjen. Der, ja. Nå er han på vei til å hoppe på hodet. Mye bedre. Ja, det får han å se på. Og si hallo til Thomas og Alex. Neste episode. Neste episode blir sikkert mye bedre. Ha det bra. Neste episode er mye bedre. Det skal jeg love. Ja, nå har vi sagt ha det, så skru av. Ha det.